Det er jeg tenkte jeg skulle starte litt med markedet. Nå har jo Anders innledet veldig fint om det IEA sier. Og IEA har jo ikke vært de mest ambisiøse på solenergiens vegne, kan man si, opp gjennom tiden. Men IEA har også et forskersamarbeid i det som heter PVPS, som er en Technology Collaboration Platform. De har mange forkortelser i IEA, og de samler inn markedsdata. Altså de anses for å være de sikreste og de mest konservative markedsdataene på solenergi. Så jeg innleder nå med å fortelle litt om markedet, og så skal vi tra det ned i de mer nære tingene mot slutten av foredraget. Her ser vi utviklingen. Det er altså 120 gigawatt cirka i året som blir bygget. Det var i 2019. For 2020 så er det jo mye spennende som drar i hver sin retning, men vi får se. Så for å bryte dette her ned litt og se hvor mye har vi. Dette er egentlig akkumulerte tall, og så er det fordelt på hvor i verden bygger vi. Så de som ikke klarer å lese alle tallene, så er det da til venstre her cirka drøyt 600 gigawatt som allerede er bygget da. Jamfør det med det som er målet, så er det med å bygge 200 gigawatt i året for Kina, det er faktisk ikke urealistisk da. Men for å se litt nærmere på hvor bygger vi, så tok jeg med dette solkartet som viser da solinstråling. Altså røde områder har høy solinstråling, de lilla har veldig høy, og så merk også Norges plassering på det solkartet her. Men for å se hvor er det vi bygger, den grønne her, det er jo da The Americas, altså hele, altså både Nord- og Sør-Amerika, Mellom-Amerika, som vi ser at det har en interessant vekst. Har vært mye i Nord-Amerika og Kanada, og så nå skjer det også mer nedover sør. Vi ser også Europa, som er betydelig, hvor kanskje mye av denne utviklingen startet med Tyskland. Og så ser vi Afrika. Legg merke til solressursene og samsvaret med hvor mye man bygger. Dette her er jo, og så er det ca. 600 millioner mennesker uten strøm. Så her er det i hvert fall en jobb å gjøre. Og så har vi rundt Kina og Australia, som jo har relativt gode ressurser, og hvor sol er etter hvert ekstremt konkurransedyktig. Hvis vi ser på fornybar som sådan, så er det interessant for en nordmann at det stort sett presenteres som sol, vind og andre unntatt vannkraft. Det er det som du finner også i Bloomberg presenterer på den måten her. Men vi ser her vind i blått, gult er sol, og andre i grønt her, da, som også inkluderer bioenergi blant annet. Og det er jo ikke noen tvil om at denne solfaktoren vokser. Men jeg kan også nevne at vannkraft er jo faktisk litt på vei nedover. Vi som jobber med internasjonalt i vannkraft i Multiconsult merker at interessen er nesten borte. Og det dreier seg mye mer om sol. Hvis vi ser på Tyskland, som har vært starten da, for energivende, startet i 2000. Hvor langt har de kommet i løpet av de 20 årene som har gått? Vel, de har gått fra ca. 8% fornybar i sitt kraftforsyning til 55,8% ser det ut til i år. Det er da første halvår i 2020. Da må vi også legge til at her har det vært en reduksjon i forbruket også, som følge av korona. Så det som er tatt ut av produksjonskapasitet er da mye fossilt, mens fornybar har produsert da. Så det, de 10%-poengene jeg sprang der, har også noe forklaring i det da. Men med Tysklands relativt dårlig utgangspunkt for en fornybar energivende, så har de kommet faktisk ganske langt. Noe av dette her drives jo av pris. Dette er også en form på mange figurer som kanskje noen har sett før. Det er høy pris, 2008 starter den her, frem til nå da. Og det er en massiv nedgang i pris. Da jeg begynte i solbransjen i 2009, så kjøpte vi 220 watts paneler for den prisen der, 4200 kroner cirka. Og det var på ja, 220 watt. Det samme størrelsen på panelet i år er på kanskje 365 pluss minus og koster 600 kroner. Dette er da priser ut fra fabrikken, så det skal ikke sammenlignes med priser i Norge, men det er det som de store utbyggerne forholder seg til. Så det har vært en virkningsgradsoppgang som er ganske massiv, og en prisnedgang på samme tid. Og det er klart at dette bidrar til lønnsomheten. Lønnsomhet for sol det er ofte veldig vanskelig å beregne. Lazard har gjort et forsøk her med såkalte levelized cost of electricity-beregninger, som jeg kan si at i utgangspunktet er alltid feil.
Men det er i hvert fall en nøytral måte å sammenligne ulike teknologier på. Man forutsetter her 8% internrente, og så har man sett på sol på bygg, det er de tre øverste. Solparker, disse her to, geotermisk. Soltermisk med lagring, og så er det geotermisk, og vind her. Og så er det gass, nukleær, altså atomkraft, kull og combined cycle. Da. Og disse tallene her, disse oransje tallene, er såkalt marginalkostnader, altså for nedbetalte anlegg. Så det det viser er at i hvert fall utbygging av solkraftverk har en marginalkostnad som er konkurransedyktig med atomkraft, gasskraft og combined cycle-anlegg, som er nedbetalt. Det kan være billigere å bygge nytt framfor å la det fortsette å kjøre. Så det viser konkurransedyktigheten, men så er det også det her at disse prisene gir på en måte ett bilde hvis du har en fast pris. Det har man noen steder, men der hvor det overhovedet ikke stemmer er her oppe på bygg. For der er ofte alternativprisen noe helt annet. Det kan være at du betaler, fordi at du betaler nettleie og skatter og avgifter i tillegg for den strømmen du kjøper, men du produserer til den prisen der. Men det kan også være at alternativkostnaden er målt i kroner per kvadrat. Det er fordi at hvis du integrerer solceller i bygget som tak eller som fasade, så er alternativprisen pris per kvadrat. Og hvis det koster 3500 kroner å bygge en solcellefasade per kvadrat, og det koster 3500 kroner å bygge en teglsteinsfasade per kvadrat, da har du i prinsippet gratis strøm og uendelig lønnsomhet. Men det er faktisk realiteten da. Et annet interessant perspektiv det er å se på hvor er det vi bygger. Nå så vi LCOE først, og de billigste er jo disse solparkene. Det er den blå delen av søylen, og den oransje her er altså på tak. Og av de 119 gigawattene som ble bygd i fjor, så er altså en tredjedel på tak. Vi har ikke så mange vindturbiner på tak i verden. Vi har heller ikke så mange kullkraftverk. Men det betyr også noe annet. Det betyr at vi bygger ned allerede bebygd areal. Det betyr at herr og fru Schmidt eller Hansen eller Svensson kan produsere til seg selv. Og det betyr at det kommer nye penger inn i energimarkedet. For hvis vi skal energiomstille, så vil den blå delen av søylene her, det er jo da energiselskapene. De har sin mengde penger og den kapitalen de har tilgang på. Mens når hvermannsen kan bygge, så er det nesten uendelig tilgang på penger. Når ASKO kan bygge solceller, det kommer fra et helt annet pengepott. Og hvis vi går litt mer inn i byggene, så er det interessant å se at det er ikke bare solceller hvor prisen synker over tid. Så den figuren her, prisen går ned over tid, virkningsgraden er bedre, batterier, prisen går ned over tid, og IT og datakraft. Og det her møtes i fremtidens bygg da. Solceller er sånn at per i dag så produserer de billigere strøm enn det er å kjøpe fra nettet. Og når den strømmen er billigere, og du selger den også, hvis du selger den ut på nettet, så selger du til en dårligere pris, så vi ønsker å bruke den selv. Og dermed så er det jo fornuftig å ta i bruk teknologier som gjør at du bruker mer selv. Så det systemet som er illustrert her fra SMA, det er jo salg i Tyskland i dag, blant annet. Og da kan din Miele eller Bosch vaskemaskin eller oppvaskmaskin kommunisere med solcellene og kjøre vasken når det er sol på taket, uavhengig av at du skal fly rundt og skru på. Du skrur den på morgenen når du drar på jobb, og så er vasken ferdig når du kommer hjem, sånn som det pleier å være, bare at den starter litt senere. Varmepumpen kan produsere også varme når det er varmt, eller når det er sol, og lagre det som termisk varme i et varmtvannslager, som er et veldig billig batteri. Eller du kan selvfølgelig ha et batteri i huset, eller i bilen. Dette er jo det ser jo veldig fint ut, men er det noen sammenheng? Er det virkelig sånn? Hvis vi ser på elbiler, globalt sett, da, så har jo IEA igjen sett på om det er noen sammenheng. Da har man jo lagt disse to grafene opp hverandre ved å ha forskjellige skala på høyre og venstre side, bare sånn at jeg gjør oppmerksom på det. Men det ser jo ut i hvert fall som de har samme form, uten at dette her kan være en konklusjon på at det er en direkte sammenheng. Da. Men jeg synes den er veldig illustrativ. PWPS sier selv at utviklingen av det globale elbilmarkedet er 10 år bak sol. Det er cirka. Det er det man sier. Er det noen sammenheng med varmepumper da? Her har jeg ikke en graf som ligger oppover hverandre, men dette er da salgstall på enheter
fra den europeiske varmepumpeforeningen. Og vi ser at her har det i hvert fall skjedd et taktskifte mellom 2014 og 2015, hvor salgstakten øker. Og så er det fortsatt en forsvinnende liten andel av varmeproduksjonen i Europa som er på varmepumper. Det er hovedsakelig olje og gass som brukes i de private hjem og i anlegg, og en del fjernvarme. Men det er i hvert fall en endring. Det er også sånn at Tyskland har en egen feed-in-tariff for varmepumper, og varmepumper som skal selges i Tyskland må være såkalt smart grid ready. Det vil si at du skal kunne styre dem til å lagre energi på varmtvannstanken når det passer enten deg eller griden. Batterier. Dette er omsetningstall. Dette er hentet fra ulike kilder, men omsetningen på batterier ser også ut til å stige, til tross for et ganske imponerende kostnadsfall. Det ligger jo ikke inne i figuren her, men vi kan si at den akselererer den nå. Og hvis man spør da, og prøver å finne koblinger med dette med solceller og elbiler, så er det jo gjort det i Tyskland for et år siden cirka, så sa 77% av de spurte i en undersøkelse at den viktigste grunnen til å kjøpe en elbil var at de skulle bruke overskuddstrømmen fra solcellene på eget tak. Det var grunn nummer én. På andre plass kom miljøvern, og godt nedfor på tredje plass så sier de at de vil bidra til energiomstillingen. Og så er det teknologinerdene på 44%, og så er det det å være uavhengig av olje som er nederst da. Hvis du skulle gjort den samme undersøkelsen i Norge, den er ikke gjort enda, men det kunne vært veldig spennende, så er i hvert fall vår erfaring fra bransjen at det er omvendt. Hvorfor kjøper du solceller? Jo, fordi jeg har elbil. Så det her henger sammen. Og det er også sånn at elbiler i Tyskland har lenge blitt solgt med den løsningen her. Kjøp en elbil, få med deg en carport med solcelletak. Og hvis du vil være sikker på at du kjører bare på solstrøm, så følger du et batteri til å lade. Så derfor så er det sånn at solenergi, ofte, i hvert fall i Europa og i Vesten, åpner opp døra for smart grid og for nye teknologier. Har du sol på eget tak, så lønner det seg å bruke mer av den. Du tar tak i smart styring, komponenter som bruker smart, batterier i biler, det øker verdien. Og så kan andre bygge forretningsmodeller oppå det, som virtuelle kraftverk, som igjen gjør at det blir plass til mer sol i nettet. Det er ikke bare i Tyskland, dette her er også bygd i Norge. Fin film på YouTube. Men her, Rema 1000 for Vagle, har jo solceller på taket, en batteribank og en termisk tank for å optimalisere eget forbruk og gi billigere mat da. Så for Norges del da, det er jo et landskap som er litt vanskelig å operere i når det gjelder sol, vi skal snakke om det generelt, for det er utrolig mange nisjer. Jeg har ikke tenkt å gå inn på alle disse her nå, dere vil kjenne igjen noen av dem. Men dette er altså grunnproduktet, en solcellewafer, som kan bli moduler, kraftverk, bygg. Dette står nede ved togstasjonen. Det kan være på tak, industritak eller på landsbygda, eller det kan kutte kostnader i kullindustrien i Australia, faktisk er det bildet her nede. Eller sånne lamper. Hvis vi ser på norske selskaper i sol, så er det sånn at da jeg begynte i 2009, så var det stort sett de helt til venstre her. REC, Norsun, Norwegian Crystals, og det selskapet jeg begynte i, Scatec Solar, det var vi som holdt på med solenergi og drev med eksport. Og det var mye hardware-eksport. Men dette er altså bare et utvalg av selskaper som driver med eksport nå i de forskjellige nisjene. Pico-systemer som gir strøm til landsbygda, erstatter paraffinlamper. Her har vi Solar Village, Bright og Tsunami, fuel-saver-løsninger, solparker, hvor flere nå har kommet inn på bransjen, eller kommet inn i denne delen, i eksportvirksomhet, og flytende solkraft, ikke minst, som er kanskje en av de raskest voksende og mest spennende bransjene for norsk næring. Og så har vi det norske markedet, hvor jeg har dessverre utelatt forferdelig mange aktører, men det er rett og slett ikke plass på høyre side i figuren her. Det sier kanskje Trine noe mer om etterpå. Og tror det eller ei, solenergi er faktisk Norges nest største eksportrettede fornybarnæring i 2018. Og av det så er da 2,5 milliarder, av de 3,6 milliardene som står her, 2,5 milliarder var ren eksport av hardware, og så er det utlandsomsetning på toppen her. Altså dette her er typisk da datterselskaper som produserer strøm og gir konsernbidrag til selskaper i Norge. Så vi er altså godt å være større enn vannkraft, større enn vindkraft, og havbasert vind er da absolutt størst, med kanskje Fred Olsen som den største bidragsytteren. Her kommer det nye tall på fredag, så det tenkte jeg skulle
Vi har laget et studie som er oppdatert, og det presenteres av en kollega på fredag. Du kan følge lenken her. Hva så med flytende sol da, som vi synes er spennende? Det er det at dere ser markedsveksten på høyre her. Akkurat denne uken så pågår det et seminar om flytende sol i Singapore, som da har blitt digitalt. Men Norge har altså lange maritime tradisjoner innenfor akvakultur og shipping og olje og gass. Og det er der hvor vi ser at flytende solenergianlegg feiler ute i verden, det er det fordi at det er forankringssystemene som går sikkert. Og akkurat det har jeg en idé om at nordmenn kan ganske bra. Det har vi jobbet med før. Vi kan også ganske mye om solkraft, og vi kan noe om operasjoner til havs, og vi kan veldig mye om det ting som skal flyte og leve lenge og være billig. Så gode testmuligheter i Norge. Og hvorfor er dette her så interessant? Vel, i hvert fall sammenlignet med offshore vind, som er veldig interessant, så er dette allerede lønnsomt. Den figuren her viser da enkelstående kraftverk som er monitorert av Ceres i Singapore. Hva har det kostet å bygge de? Og her, den grønne her, det er hva koster det å bygge på landjorda. Det vil si at det koster ikke nødvendigvis veldig mye mer å bygge på vann enn det gjør på land. Og det er sånn at i solbransjen så er det areal som er en drivende faktor for å få stor produksjon. Det er ofte ikke tilgjengelig areal der det bor folk. Solparker bør være store, de bør ha et tilgjengelig landområde, ikke så langt fra folk, fordi det koster penger å transportere strømmen dit hvor folk bor. Og det er ikke alltid så lett å få de to tingene til å klaffe. Hvis ikke de klaffer, så blir ting dyrere. Men på sjø, på flytende, på innsjøer, så er det mulig. Folk bor gjerne der det er vann. De bor enten nede ved sjøen eller langs med vann. Kanskje de har vanningsanlegg som de bruker, for du kan ikke bygge en solpark rundt en innsjø hvis du driver jordbruk der og driver med vanning. Men du kan bygge det på sjøen. Og så trenger du kanskje ikke å bygge hele sjøen. Så bare i Asia så er det estimert at på de innsjøene som finnes i Asia, bare på innsjøer og nærliggende shore, så er det ca. 10 terawatt peak potensialet hvis du bruker 10% av overflaten på arealet. Så det å få tak i nok arealer til sol på global basis blir ikke vanskelig når du tar tilbake ting flytende. Og så er det det med å se på den totale systemet. Fordi sol og vind viser seg jo å være i motfase. De fleste har kanskje kjent det på kroppen eller observert det. Vi vet i Norge at det er mer vind om vinteren, og det er mindre om sommeren, og mer sol om sommeren, og mindre om vinteren. Det ser vi her. Dette er total energiproduksjon fra sol og vindkraft i Tyskland. Grønt og blått er vind. Dette her er sol på toppen. Dette er fra 2018. Det er ikke laget noen figur for 2019. Men vi ser at det er mangelen på vind på sommeren veies opp av sol på sommeren, og vice versa på vinteren. Og hvis vi ser på dette fra sånn kraftsystem-driftsperspektiv, altså Statnets øyne, så er det sånn at sol og vind produserer på ulike tidspunkt også gjennom døgnet. Så figuren til venstre her, så er det plottet solkraftproduksjon, reelt sett, 50 gigawatt på skalaen der, og vind, 45 gigawatt på skalaen der. For hvert sånn røde punkt, så er det da plottet hvor mye sol og vind hadde vi på det tidspunktet. Og for det punktet her så er det altså 20 gigawatt sol og 25 cirka vind. Og det vi ser er at de produserer aldri maks samtidig, men det er stort sett alltid produksjon. Det betyr at man kanskje ikke har behov for så veldig mye lagring hvis du kombinerer ulike energikilder. Og det er veldig interessant fra systemperspektiv. Det samme gjelder også for vannkraft. Det anlegget som er bildet her, som er fra Liberia, som er et prosjekt vi har gjort, det er leverer strøm til hele Liberia, pluss det har dieselkraftverk i backup. Men det er altså, de tørreste månedene i året så er det ikke nok vann. Da er det nesten 100% dieselproduksjon. Men ved å legge solkraft både flytende der og bygge det ved siden av, det er en fotomontasje, bare gjør oppmerksom på det, det er ikke bygget enda, så har vi sett at da kan vi øke både vannkraftproduksjonen og den fornybare andelen i Liberia. Og det er mange kraftverk hvor dette her er aktuelt. For tiden så holder vi på med 3 sånne kraftverk i Kenya, og utreder de mulighetene der.
og se på hybridisering og samkjøring av sol- og vannkraft. Hvordan kan vi utnytte vannressursene bedre ved bruk av sol, sånn at vi kan få 1 pluss 1 til å bli 3? Verdensbanken har også satt fokus på dette her, og vi mistenker at kanskje er det Verdensbankens fokus på hybridisering av vannkraft som gjør at man ikke bygger så mye ny vannkraft. Fordi man ser at man kan øke produksjonen der hvor infrastrukturen allerede er. For her er det allerede nettilkobling. Her er det arealer. Sånn at du kan kutte kostnader ved samlokalisering også. Men for å få en veldig god integrasjon, så kommer du veldig fort til kort med kun solkompetanse. Du er helt avhengig av den vannkraftkompetansen for å få den totale synergien ut av dette her. Det er det vi har sett. Derfor så mener vi at dette her er spesielt interessant for norske miljøer. Vi har de miljøene som kan få ting til å flyte og holde seg der, selv om også vannivåene går opp og ned og er ikke uforutsigbare, men det er i hvert fall variable. Og så kan vi bygge vannkraftverk, og vi forstår hvordan de fungerer, og vi forstår hvordan vi kan få de til å fungere sammen til beste for alle. Og så har jeg da snakket mest om dette i utenlandsperspektiv. Det er selvfølgelig også interessant i et norsk perspektiv. Vi har litt... Altså hvis vi får det til her, så får vi det i hvert fall til andre steder, for vi har litt mer isproblematikk, særlig på høyreliggende magasiner og sånn, som de ikke har i de markedene vi opererer med her. For Norges del så har vi gjort en beregning tilbake i 2014, hvor vi så på norsk bygningsmasse. Altså og vi har ikke telt hver eneste bolig, jeg innrømmer det, men vi har brukt arealtall og det som finnes av statistikker til å estimere potensial for norsk kraftproduksjon på bygg. Hvor vi ser at i år så er det drøyt 15 terawatt-timer som kan produseres fra norske tak. Og da er det bare det som vi anser som brukbart areal, altså vi har trukket fra masse areal. Det er jo piper og oppstikk og masse sånne ting. Nordvendte tak og så videre. Og så kan vi bruke fasader. Sør, øst og vest fasader. Og så er det lagt inn noe på vinduer her. Det er kanskje mer en teoretisk bit da. Det må jeg være ærlig på. Men det er hovedsakelig så er det opp til 30 TWh. Vi ser fra oss at 2030 er det tekniske potensialet. Det er på grunn av økt bygningsmasse. Men det som vi ikke har tatt med her, det er for eksempel å bruke solceller i støyskjermer, som også representerer et ganske stort potensial i Norge, altså integrert i infrastruktur. Og vi har ikke tatt med solparker eller noe sånt nå da. Så det er ganske stort potensial. Vi mener at solparker kanskje også er modent i Norge per nå. Vi har sett på noen caser og begynt å regne litt på det. Det bygget nederst til høyre her, det er Rema 1000 sitt bygg Login Vinterbro utenfor Oslo, som har 2,5 megawatt solkraft bygd på taket, hvor det også er brukt kraftverksteknologi. Så det er et lite kvantesprang i teknologi brukt på tak, og i tillegg til det også kostnadsmessig. Så her dro vi kostnadene ned med 10-15%. Og dette er blant de billigste typen anlegg som kan bygges i Norge. Det bygges nå tilsvarende anlegg på... Nei, det kan jeg ikke si. Det kommer det sikkert en melding om. Men ja, det kommer flere sånne anlegg. Det kommer flere sånne, og det er jo fordi at det er konkurransedyktig. Det bidrar til billigere mat, rett og slett. Fordi at du sparer driftsutgifter over lang tid, og det er forutsigbart. Og legg merke til her at det er ikke bygd på helt taket, og det er også noe med norske reguleringer å gjøre, at det lønner seg ikke. Men for solparker da, så er det sånn at hvis vi regner ut spesifikk ytelse fra dette taket og sammenligner med solpark som har en eneakse tracker med tosidige solceller, så kan vi øke produksjonen, den spesifikke produksjonen, med 67%. Det er ganske massivt. Men vi klart vi selger på et annet marked. Alternativprisen på det taket her er noe helt annet enn det der da. Så... vi mener at det er at produksjonsteknologien og kostnadene begynner å nærme seg et nivå hvor vi kan se solpark i Norge, og blir det på dyrka mark, så er det noe som lar seg kombinere også med jordbruk i det som vi kaller for agrovoltaics, som er en liten nisje igjen innenfor solcellparker.
For eksempel beiteområdet til sau er også veldig mye brukt fra før. Så jeg tenkte nå at jeg skulle ta og oppsummere litt i forhold til de norske mulighetene, og Solaris King ble sagt her fra starten, for å bygge opp under den. Vi har, i Norge så har vi utdanning innenfor sol, skjer i dag stort sett i de forskjellige selskapene, eller ved å hente inn arbeidskraft utenifra. Så enten så går man til opplæring hos en installatør eller hos sine arbeidsgiver. Noen enkelte steder har utdanning. Men heldigvis er det mange engasjerte studenter som kontakter selskaper som oss og andre og skaffer seg en relevant utdanning i forbindelse med mastergrader og bachelorgrader. Men det her er det en liten jobb å gjøre. Hjemmemarkedet er allerede, jeg vil sagt at det er imponerende bra forholdene satt i betraktning. Det er kanskje det tøffeste solenergimarkedet i hele Europa. Og det er sikkert flere installatører som vil skrive under på. Men til tross for det så klarer man også å få til ganske solid vekst. Og man klarer å bygge selskaper som går til eksport. Og hvis ikke jeg husker tallene helt feil, så er Norge det landet i Norden som har høyest solenergieksport. Så vi klarer oss relativt bra der. Men dette er de to si, grunnsteinene som et eksportmarked er nesten nødt for å stå på. Det er også å lære solenergi hjemme, bygge kompetanse som du kan ta med deg ut av. Siste slide her, bare for å demonstrere at solenergi virker også på Svalbard. Dette er testanlegget der oppe. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Bjørn. Et spørsmål. Nå skal jeg gå et annet sted, så ikke for den der, det lyset midt i fleisen. Det er jo sånn at i Norge så kan vi veldig mye om offshore, på grunn av oljenæringen, og man kan jo da, som vi snakket om i sted, også mye i forbindelse med havbruksnæringen. Så det burde jo være et kjempepotensial for å også lære seg mer om dette som går på sol på vann. Men det er veldig sjelden skriverier om det, og det er veldig lite snakk om det, så hva tenker du man burde gjøre, eller hva? Hvordan ser du dette for deg? Ja, altså det som jeg veldig gjerne vil si, da, det jeg synes at det er, hvis du ser på flytende solenergiselskaper globalt sett, da, så har Norge faktisk en ganske bra base til tross for. Og så er det jo noen koblinger her til offshore, altså du ser Moss Maritime står jo på listen her også. Hvis du ser på de selskapene som er interessert i flytende sol, så kan vi også peker på Equinor her borte, sånn at det er og Statkraft og Scatec Solar for så vidt. Vi har den kompetansen som skal til, men det er, du må på en måte ha den der solkompetansen i tillegg. Fordi jeg har også sett konsepter på flytende solenergi som er basert kun på det å lage ting som flyter i sjøen, men som kanskje ikke har fått med seg den solkomponenten, sånn at det, jeg har på å si det flyter, men det flyter ikke markedsmessig, fordi at det blir ikke et bra solcellanlegg på toppen av det. Så det er veldig viktig å ha den kombinerte erfaringen. Da. Og det er jo Ocean Sun da, som har gått på børs, det er jo en mann som har jobbet i solenergien og har jobbet i olje og gass, og nå lager et selskap som er flytende sol. Så det. Bare en sånn politisk greie her. I vår så ble det jo gitt rett og slett det som ble kalt tidenes skattepakke til oljenæringen for at man skulle komme seg gjennom koronasituasjonen og fordi at leverandørindustrien skulle få litt grann tid på seg til å omstille seg. Hvordan ville du, burde snart de pakkene gå til, hva skal jeg si, solenergi og andre ting man skal leve av lenge etter at oljen ikke har så stor betydning for norsk økonomi? Trenger man noen pakker her? Eller? Ja, altså det som er utfordrende for disse flytende solenergiselskapene er alle i startfasen. Altså det er ikke såkalt bankable produkter, så de kan ikke selge til en solpark i morgen. Det kan de ikke. Ikke neste år heller. De må demonstrere at teknologien virker, både for seg selv, deres kunder, men ikke minst banken til kunden. Banken til kunden må tro på at den teknologien virker, og at den holder i 25 år. Og da må du rett og slett bygge. Og det må man enten gjøre på egenkapital, eller ved at noen som er veldig risikovillig. Og der kunne jo starten vært inne og kommet med risikovillig kapital og hjulpet til at det får bygget demonstrasjonsanlegg som demonstrerer at det virker over tid. Da. Så de er i det vi kaller for mer eller mindre dødens dal, finansieringsmessig. Det er mye forskningspenger for å forske fram løsninger, men det å også få vist at teknologien virker, som er helt nødvendig for å få teknologien ut, det er veldig viktig. Og der er det jo da Ocean Sun som er kommet lengst, men jeg tror vel at de kunne sikkert... De sammen med alle andre ville nok ønsket seg litt mer hjelp.
Så her er det bare å tenke seg om politisk. Tusen takk skal du ha. Du blir